Et av spørsmålene som ofte dukker opp når vi snakker om tro og religion, er spørsmålet om sannhet. Det finnes jo mange forskjellige religioner, og også innenfor kristendommen finnes det mange forskjellige retninger. Så hvem har egentlig rett? Og kan den katolske kirke si at den har rett, at vi forkynner sannheten uten feil? Som kirke så ser vi at apostlene fikk et oppdrag å forkynne evangeliet. Ikke nok med det, Jesus lovet også å gi dem den hellige ånd, sannhetens ånd, som skulle veile dem til hele sannheten og bevare dem i sannheten. Og det tror vi som katolikker er en spesiell gave som er gitt til hele kirken. Og det er egentlig helt naturlig at hvis vi som kirke skal forkynne Jesus Kristus, forkynne evangeliet verden over, så har vi som kirke nettopp fått denne gaven, og kunne forkynne sannheten, at vi har sannhetens ånd. Derfor sier vi at kirken som helhet ikke kan ta feil i spørsmål om tro. Nå er det slik at av og til tar enkeltmennesker feil, og enkelte personer i kirken kan ta feil, eller til og med hele grupper. Og da må kirken gripe inn og si at nei, sånn er det ikke. For eksempel var det veldig tidlig i kirken noen som trodde at Jesus ikke var Gud. Og da måtte kirken skjære igjennom og si at nei, vi tror faktisk at Jesus var sant menneske, men også sann Gud. Og da har kirken på en måte forkynt sannheten. Da har vi sagt det som er sant uten feil. Derfor har kirken det som kalles et læreembede, altså et embede som skal ta vare på læren. Og det er spesielt paven og biskopene som forvalter det, og som skal forkynne sannheten om Kristus. Men vi alle sammen som kirke tar del i det. Og det vi tar vare på, kaller vi troens skatt.